I denne videoen skal jeg snakke om en datahåndteringsplan. Først skal jeg si noen ting om hva en datahåndteringsplan er, så skal jeg si noe om hvorfor du bør lage en datahåndteringsplan for ditt prosjekt. Enten du samler inn data selv eller bruker eksisterende data. Og til slutt vil jeg si noen ting om hvordan du kan bruke NSD datahåndteringsplan. En datahåndteringsplan er et verktøy for å beskrive hvordan en vil håndtere data gjennom forskningsprosjektets og datenes livssyklus. Flere institusjoner, bl.a. Universitetet i Tromsø, Universitetet i Oslo og Forskningsrådet, krever nå at prosjekter skal levere en datahåndteringsplan. En datahåndteringsplan er et verktøy for å strukturere, organisere, dokumentere data i løpet av oppgaveskrivingen eller forskningsprosessen. En datahåndteringsplan vil bidra til å strukturere ved at du tar stilling til å dokumentere hva som skal skje med data i løpet av hele forskningsperioden. Det gjelder både før innsamling, selve datainnsamlingen, lagring underveis og når du behandler og analyserer data, men også når du er ferdig med prosjektet og data skal arkiveres. En god datahåndteringsplan bidrar til å sikre kvaliteten på dataene og at en etterlever de ulike reglene og forventningene som databruken faller innunder. For eksempel ved å bidra til å gjøre deg oppmerksom på elementer som er viktige å tenke på ved egen datainnsamling. Ønsker du å bruke dataene du samler inn til eventuelt nye prosjekter, og ønsker du at andre skal kunne bruke dine data når du er ferdig med dem, må du være oppmerksom på hva som må gjøres i forbindelse med datainnsamlingen allerede i oppstarten. En databehandlingsplan vil kunne bidra til effektiv organisering av dataene i prosjektet ditt ved at du i planen skal si noe om hvordan du har tenkt å lagre datamaterialet ditt, hvordan det blir tatt backup, hvem som har tilgang til data og hvem som kan endre på dem. Ved å planlegge organisering av data i prosjektet allerede i prosjektplanleggingsfasen vil du måtte tenke gjennom hvordan du for eksempel bør utarbeide et system for å navngi filer, dokumentere variabler, organisere transkriberte intervjuer, kode eventuelle spørreskjemaer. På denne måten vil du ha et system og dokumentasjon som gjør det enklere å holde oversikt og finne frem i ditt eget datamateriale senere. En god og effektiv datahåndteringsplan er det stedet hvor du dokumenterer det du gjør med dataene i løpet av hele forskningsprosessen. En datahåndteringsplan skal ikke bare være en statisk plan, det vil si en plan som sier noe om hvordan du tenkte å gjøre det før du satt i gang med prosjektet. En datahåndteringsplan bør også være et dynamisk dokument hvor du kan fylle ut og legge til eventuelle andre dokumentasjonen underveis etter hvert som prosjektet skrider fremover. På denne måten blir datahåndteringsplanen et levende dokument som beskriver den pågående prosessen datahåndtering faktisk er. Et effektivt og dynamisk datahåndteringsverktøy vil gjøre deg i stand til å arkivere dataene dine på en rask og enkel måte. Har du fulgt opp med å dokumentere datahåndteringen underveis i prosjektet, er arkivering bare noen tastetrykk unna. Ingen mer enn leting etter dokumentasjon en ikke lenger vet om en har, og ingen data sett på avveie fordi en ikke husker hvor de er lagret eller hva de heter. NSD datahåndteringsplan er et webbasert verktøy som ligger åpent tilgjengelig, fritt og gratis på NSD sine websider for dem som ønsker å bruke dem. Datahåndteringsplanen er et dynamisk dokument hvor en kan legge inn informasjon og dokumentasjon etter hvert som en har den. Datahåndteringsplanen er arkivuavhengig. Det betyr at det ikke er påkrevd å arkivere dataene hos NSD selv om en bruker NSDs datahåndteringsverktøy. Det er mulig å eksportere innhold i datahåndteringsplanen til et dokument som kan følge med data der det er naturlig og eventuelt krav om å arkivere dem. Adressen til NSDs datahåndteringsplan er dmp.nsd.no. Hvorfor skal man bruke NSDs datahåndteringsplan? Det er fordi den oppfyller kravene fra EU, for eksempel Horizon 2020, og Forskningsrådet om at alle prosjekter med finansiering derfra skal levere en datahåndteringsplan innen 6 måneder etter prosjektstart. En god datahåndteringsplan kan føre til at dine forskningsdata får økt synlighet gjennom tilgjengeliggjøring og deling. NSDs datahåndteringsplan vil også på sikt tilby integrasjon mot andre systemer og tjenester, for eksempel NSDs personverntjenester. Her jobbes det kontinuerlig med utvikling. NSDs datahåndteringsplan
finnes både på norsk og på engelsk. Nå vil jeg demonstrere hvordan man kan bruke NSDs datahåndteringsplan. NSDs datahåndteringsplan finner du på hjemmesiden til NSD ved å trykke på datahåndteringsplan. For å logge inn må du trykke på knappen her, og så logger du inn med Feide eller EduGain. Når du har logget inn vil du se dette bildet. Her ser du eventuelle datahåndteringsplaner som du allerede har laget tidligere. Disse planene kan du gå inn og editere ved å se på her. Her kan du redigere titel, eksportere eller slette. For å lage en ny test, ny datahåndteringsplan, trykker du på ny. Vi vil nå se at du kan velge mellom to forskjellige maler. Det er en generell som passer til de fleste prosjekter og fagdisipliner, og som er fullt ut kompatibel med Horizon 2020 og kravene til fair datahåndtering. Det er også en standardmal for Horizon 2020-prosjekter. Du kan lese mer om guidelinene for disse. For å starte en ny datahåndteringsplan må du skrive inn en titel. Her, denne titelen kan du senere endre hvis du ønsker det. Du vil også måtte skrive inn en beskrivelse av det prosjektet som du nå skal starte en datahåndteringsplan fra. Så velger vi en mal. Jeg velger en generell plan. Så må jeg trykke på neste for å få den åpen. Det vi ser her er de forskjellige fasene vi skal fylle ut informasjon i. Her kan du velge selv å fylle inn den informasjonen du har, når du har den. Beskrivelse av data er det første punktet du kommer til. Så ligger det inne spørsmål angående teknisk informasjon, etiske og juridiske hensyn og hvordan data skal håndteres i løpet av prosjektet. Datahåndteringsplanen til NSD er lagt opp slik at du vil få spørsmål, og det vil være hjelpetekster som vil hjelpe deg å fylle ut informasjon. Du vil også kunne her se at noen felter er grået ut, det er hvis ikke det gjelder for deg. Når du har fylt ut din datahåndteringsplan, kan du velge her hva du vil gjøre, om du vil eksportere den, om du vil endre navn. Du kan også gå inn og endre den når du har brukt den noen ganger. Du kan vise historikken, og du kan slette planen hvis du ikke lenger har bruk for den. På mine planer vil du igjen se en oversikt over de planene som du har laget. Her kan dere se den planen som jeg har laget. Trykker på den, så kan jeg gå inn, og så kan jeg da under hele prosjektet fylle ut informasjon når jeg har den. Planene som blir liggende her på NSD sin server er ikke tilgjengelige for ansatte på NSD. De er kun tilgjengelige for den som fyller de ut og eventuelle andre som den kan dele med. Så oppsummert så har jeg nå snakket om hva en datahåndteringsplan er. Jeg har sagt noen ting om hvorfor en bør ha en datahåndteringsplan, og jeg har presentert NSD sin datahåndteringsplan, som er et webbasert verktøy. Da ønsker jeg dere lykke til videre med studiene deres.